Hva skjedde? Det kom en liten... Det kommer litt mer på siden av blokka her, så jeg vet ikke om det er ekstortspakningen som ryker. Ja, det er noe, altså. Greder det da, hvis det er sånn. Ja, det har ikke vært så jævlig mye, men det kommer sånn. Det er noe som snakker ut som frisk av noen slag. Det er ikke...